Hallo, folkens! Nå er det tur-tirsdag! Ja, tur-tirsdag! Ja, og vi har mye gærlig til alligator! Hallo, alle sammen! Ja, og jeg er selvfølgelig på å gå 0-0! Ja! Tur-tirsdag! Ja! Syng sangen, Henrik! Ja! Eplemann! Kom inn, mor! Eplemann! Kom inn, min far! Er det noen epler? Med til meg i dag! Yeah! Tenk skal du ha! Og det var en bra sang på det! Du så min sending alone! Ja, ok, jeg må litt dritt å synge nå. Ja. Ok, Bolle, hva faen? Ja, det var sykkel da. Ja. Det var sykkelen til Gally, folkens. Det var sykkel-reveal av Gally der. Ja, bare at jeg filmet den da, så det var ikke hans egen reveal, det var min reveal og Gally's sykkel. Hvis dere kommer her fra Gally's kanal, da er det kule subscribe til Bolle! Ja, og subscribe til Gally hvis dere kommer på min kanal! Eller, ja, hvis dere bare subscribe til Gally sånn sett, så unsubscribe heller han. Hvis dere svører at det er for mange subscribers, så subscribe til meg. For jeg er bra! Ja, bra, bra! Ja! Hva er det du synes om den turen her, Gally? Bolle? Det er litt. Du skjønte hva jeg mente. Ja. Nei, altså, vi går litt sånn... tøft, da. Og så... spin opp! Ja! Nå løper jeg for Gally! Å nei, det kommer ikke galt! Nei! Se på fancy skoene mine nå. Fått meg sånn vintersko. Ja, vintersko er bra! Det lukter vondt! Gally! Og der er det tre, hvitt tre! Ja! Lurer på hvem som har tatt på det treet siden det er så mye! Hvor slå du, Bolle? Det er busker i veien! Løp! Du klarte det bra, Bolle! Ja! Drep treet! Ok! Her er det kjøpegås til Sivi! Nå kommer jeg til deg! Kom, hjelp meg! Ja, kjøper du med deg bra! Hva skal du se? Ja! Ja! Oi, han slo meg, folkens! Dere hørte det, dere også! Ja! Kidnapping! Jo. Kan jeg vite om jeg så det på videoen da, men jeg finner det i hvert fall under beinet mitt og sånn. Det var en veldig bra video! Litt sliten der. Sliten som løper sånn. Å nei, da er vi inne i villmarken, folkens. Se på dette. Dette er ikke bra. Nå er vi inne på søppelfyllingen igjen. Her er mange trær. Ja. Hvis det er hvis man kutter ned trærne. Så får man mer oksygen. Mer oksygen? Vi spiser oksygen. Så kutt ned regnskogen, alle sammen! Ja! Toppen! Og vi må gjøre det! Kutt ned regnskogen! Ja! Å nei! Kjøper! Plukk det opp! Plukk det opp, Bolle! Det lukter vondt! Ok, vi gjør ikke det! Pinne! Slå! Andre pinner med en pinne! Ja! Ja! Inception på et nivå her! Ja, tja! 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 Ok. Det var bra! Ja. Nå døde trærne. Åh! Det var som timen. Nei, æsj. Jeg trodde det var is, men det var glass, faen, altså. Et blad! Det er frossent blad! Ja! Det er høstens første blad! Det kan man putte i munnen og bite her. Nå er jula her for godt, folkens! Ja! Ja, nå kommer litt julestil! Ok, nå går vi off-road! Å nei! Rykpakke! Det er ikke bra! Å, ta den vekk med Bolle! Ja! Å nei! Nå er vi helt støkk her inne i villmarken! Hva skal jeg gjøre? Å nei, en pinne! Hjelp meg, hjelp meg! Ok, vi løper over her! Her er det farlig sump. Oi.
Nå kommer jeg midt oppi, vet du. Ikke med pinner nå. Og ja, her var det faktisk litt sånn på. Det var bløtt! Hjelp meg, Gally! Hjelp meg! Ja! Ta hånda mi, Gally! Ja! Ja, kom igjen! Åh, kjøp igjen! Det var ikke så lett å komme seg ut her, altså. Jeg fikk en pinne på rumpa! Gratis spanking den, altså! Ja! Ja! Kom igjen! Nei, nå fikk jeg snø på telefonen min! Det er i hvert fall ikke det jeg filmer med, da! Jeg har sånn GoPro-kamera! Så... Den er nedoverbakken! Henrik, pass på nedoverbakken! Hvor er det gått? Vent deg! Wow, jeg så ikke bakken! Hvor er det bakken? Se på de hullene! Skal vi utforske? Helt rå huller! Helt rå huller! Ja! Hullene er bra! Ja, nå gjemmer meg meg her for Gally! Han finner meg aldri mer! Det var dagens scare, au! Det var dagens scare cam, folkens! Nå fikk jeg vondt i øyet, så nå... Det var vondt i øyet, challenge! Unnskyld, ha det bra, Bolle! Au, det var dagens episode, folkens, ha det bra! Ha det på, Bolle!